Yoseph Haddad en israelsk araber som leder organisasjonen Together, Vouch for each other. Denne organisasjonen fremmer fredelig sameksistens og partnerskap. Han også en av de fremste arabiske stemmene for Israel på den globale arenaen. Det en stor glede å ønske Yoseph Haddad velkommen til Oslo Symposium 2023. Please. Terrorists attacked 2 armored military vehicles patrolling the border right here at this point. In the attack, 5 soldiers were killed and 3 others were wounded. The Hezbollah terrorists crossed the border and managed to kidnap 2 soldiers, Eldad Regev and Ehud Goldwasser. This event launched the Second Lebanon War. At that time, I was serving as a fighter and a commander in Golani. About 3 months before my release from the IDF, together with my fellow soldiers, we were sent into Lebanon. We spent most of the time in the town of Binjbil, where heavy fighting took place. And while we succeeded in dealing Hezbollah a massive blow, many IDF soldiers also fell. Then, on August 10th, 4 days before ceasefire, my force was tasked with rescuing a tank crew that had been hit by a Coronet missile. We carried out the mission successfully, but we were delayed because of the wait for the rescue helicopter. When we returned to our shelter, it was already daylight, which made us vulnerable to an ambush. Before I knew it, a Coronet missile was fired at me and hit a nearby wall. I flew in the air, and when I landed, I discovered that I was seriously injured. I felt my mouth full of blood and pain all over my body. But only when I rolled over and tried to get up did I discover that my foot was cut off. Under heavy fire, I was evacuated by my fellow soldiers who gave me initial treatment in the field. And later, a helicopter arrived to rescue me, taking me back home to Israel for an emergency life-saving surgery. Fortunately for me, the Jewish and Arab doctors at Nahriya Hospital treated me and were able to not only save my life, but also to reattach my leg. This is a prime example of how Arabs and Jews are not simply tolerating each other in Israel in coexistence, but are actively working in partnership on a daily basis, especially in the efforts to save lives. Meanwhile, Hezbollah missiles killed 44 Israeli civilians, almost half of them Arab Muslims, in the Second Lebanon War. Today marks 17 years to the day I was injured, and actually, to the day I began my new life. While I'm lucky to be alive, and today I'm even able to run and play football, part of me remains forever in Lebanon, where I lost commanders and brothers in the IDF. Today, Israel faces constant threats from terrorism that doesn't differentiate between Arabs and Jews in Israel, from Iran to Hezbollah to Hamas to the Palestinian Authority. The more we strengthen the partnership between Jews and Arabs in Israel, the better united and prepared we will be, not only to stand against terrorism, but to continue making the desert bloom in Israel. Hello, everyone. Hei på dere, alle sammen. I'm very excited to be here. And to be honest, I'm very excited to be with this man again after he and me met 2 years ago. Veldig And we had a good time. Jeg også glad for å ha Erik som tolk. Han var med meg for noen år siden. So we're going to have a good time again. Yeah, absolutely. Let's do it.
So my name is Yoseph Haddad. Det er Yoseph Haddad, I'm an Arab Israeli who was born in Haifa, arab-israeler, født i Haifa. which is the largest mixed city in Israel. Og dette er den byen som har størst blandet befolkning i hele Israel. Jews, Arabs, whether they're Christian, Muslims, or Druze, living together in that city. Jøder, arabere, kristne osv. bor sammen i denne store byen. But I was raised in Nazareth, Men jeg ble oppreist, eller vokst opp i Nazaret, what used to be the largest Arab city in Israel. som pleide å være den største arabiske byen i Israel. And the reason why I always tell the stories about Nazareth and Haifa, it's because literally those two cities, alongside my parents' education, helped to shape my values and identity. Og bakgrunnen for at jeg legger vekt på å snakke om begge disse byene og mine foreldre, det er at disse danner på en måte hjørnesteinene i min personlighet og min identitet. A lot of people ask me, Yosef, how did you arrive to do what are you doing today? Og de sier, Josef, hvordan har det kommet seg at du kan gjøre det du gjør i dag? Today I'm a journalist at I-24 News who try to present the reality I dag about er jeg Israel. journalist på I24 Nyheter og presenterer en realitet som fra israelsk side. I'm a CEO of a NGO, an organization that works to bridge gaps between Jews and Arabs in Israel. Og jeg er også leder for en organisasjon som prøver også å bygge bro mellom jødere og arabere. And also this organization's work to actually come and speak about Israel from the minority perspective. Og der kommer vi også til konferanser for å tale på vegne av minoritetenes perspektiver, araberne sitt. So why I'm doing all this? Så hva er grunnen til at jeg gjør det? And the reason is because of my childhood. Det er på bakgrunn av min barndom. As I said, I grew up in Haifa, Jeg a vokste opp mixed city. I Haifa, blandingsby. Now my hobby was to play football. Min hobby var å spille fotball. And because I played football in Haifa, Og fordi jeg spilte fotball i Haifa, in the neighborhood of Kiryat el-Ezer, rundt I de ulike nabolagene, Kiryat el-Ezer, Kidneser, yeah, there you go. is that one of them, or That's many the of them? neighborhood, Okay, Kiryat el-Ezer. we're good. I'm challenging you. Hard to work with. We played there, Jews and Arabs together. Vi spilte jo der sammen, både jøder og arabere sammen. And we didn't care that this guy is a Jew and this guy is an Arab. Let's play football. Og det spilte ingen rolle om han var jøde og han araber. Vi spilte fotball. And that's how we grew up together. Slik vokste vi opp. Now, because we treated each other as human beings, first and above all, Og fordi vi behandler hverandre som mennesker, først av alt, we felt equal. så kjente vi at vi var helt likeverdige. Now, because I felt equal, Og fordi vi følte det, I felt Israeli. så følte jeg meg som en israeler. So yes, I'm a proud Arab and a proud Israeli. Så jeg er en stolt araber og en stolt israeler. And when I arrived at the age of 18, Da jeg ble I decided to volunteer to the IDF. Så bestemte jeg meg derfor for at jeg ville frivillig melde meg til militærtjeneste I den israelske hæren. People asked me, are you sure you want to volunteer and serve in the IDF as an Arab? Og mennesker spurte meg, som araber, mener du virkelig at du vil tjenestegjøre I hæren som den israelske hæren som araber? And I said 100%. Og jeg sa 100% overbevist. But my opinion changed just about a month before I began my service. Men min mening endret seg nesten 100% bare en måned før jeg skulle inn I tjeneste. It became 1,000,000%, Det ble 1,000,000%, but for the wrong reasons. men av feil grunn. On the 4th of October 2003, 4. oktober 2003 a Palestinian female suicide bomber så var det en kvinnelig palestinsk selvmordsbomber. entered the Maxim restaurant in Haifa. Hun gikk inn I Maxim-restauranten I Haifa, She blew up that restaurant, og hun sprengte seg selv I den restauranten, killing 21 Israeli civilians, og tok med seg 22 sivile I samme slengen, injuring more than 50 og skadde mer enn 50 Arabs and Jews. arabere og drusere. The restaurant itself is co-owned by Arabs and Jews. Restauranten I seg selv et sameie mellom arabere og jøder. When I saw this, Da jeg så dette, you realize, and I realized, Så innså jeg that med terrorism does not differentiate between Arabs and Jews. at terrorisme lager ingen forskjell på arabere eller jøder. If you are a citizen of Israel, it doesn't matter if you're an Arab or a Jew, you are a target for the Palestinian terrorism. For hvis du bor I Israel, spiller det ingen rolle om du israeler eller araber. Du fortsatt et mål for terrorismen fra Palestina. And it's not just the Palestinian terrorism, Og det it's ikke bare also palestinsk Iran. terrorisme. It's also Iran, it's also Hezbollah, Det like mye Iran og Hezbollah. the Islamic Jihad.
Det er jihad, islamsk jihad. Many groups who want to destroy the state of Israel. Mange som ønsker å forstyrre freden I Israel. You know, I go back and say that when I decided to volunteer to the IDF, people had some questions about it. Så når jeg sa at jeg skulle altså melde meg frivillig, så hadde mennesker spørsmålstegn rundt dette. And I always said, I'm actually going to serve in the IDF, Israeli Defense Forces, and not in the JDF, the Jewish Defense Forces. Og jeg la vekt på også å si at jeg skulle tjenestgjøre I IDF, det israelske forsvaret, ikke det jødiske forsvaret. And because of that, a year later, I actually become a commander on one of the best combat fighter brigades in the IDF, the Golani Brigade. Og et år senere så ble jeg da forfremmet og var leder for en av de beste brigadene, beste avdelingene I hæren. A lot of people ask me when I say that I was a commander as an Arab in the IDF over Jewish soldiers. Så jeg hadde da befal over jødiske soldater. And I say yes. Ja. And the thing is, immediately after that comes the question, how the Jews treated you as an Arab in the IDF. Og med en gang så kommer spørsmålet, men hvordan behandlet jødene deg som araber I forsvaret? And I always share this small story that happened with one of my soldiers. Og jeg deler alltid historien med det som skjedde med en av soldatene mine. One of my soldiers come to me one day before an operation Han in kom til Gaza, meg en dag før vi skulle ha en operativt inngrep I Gaza. and he said to me, Commander, do you know why we respect you more than anybody else? Han sa som befal, vet du hvorfor vi respekterer deg mer enn noe annet? I looked at him and I said, why? Nei, hvorfor? He said, me and all my friends and all the soldiers in my unit, which all of them were Jews, For jeg og alle I enheten min, de var jøder alle sammen. he said, we are obligated to be here right now. Vi jo forpliktet på å være her nå. You are an Arab, you chose to volunteer and be here. Men du araber, og du har valgt frivillig å være her sammen med oss. We will respect you and fight with you and have your back every time. Vi vil respektere deg, vi vil kjempe side om side med deg når som helst. These stories you don't hear on the social media and in the news. Du hører ikke så mye av denne historiene på sosiale medier I nyhetene. I'm here to make sure you hear them, and further than that, even later to give you the evidence to everything I say. Og jeg her for å forsikre deg om at du kan få høre denne siden av historien, og også gi deg et vittner på at dette sant, det jeg faktisk sier. I want to move forward to just a few months before my scheduled release, as you saw on the TV. Vi går til noen få måneder før jeg ble løslatt, eller kom ut av sykehuset på filmen. I served in Lebanon, and Yeah. as you saw, I was injured very badly. Tjenestegjorde da I Libanon, og ble såret veldig alvorlig der. But this is not the story that I want actually to tell you, because you already see it. Men det her jo ikke historien jeg skal gjenfortelle, for den har du allerede sett. I want to share with you a story that happened to me when my unit entered the Binjbil village in the south of Lebanon. Men jeg skal beskrive historien om da min enhet skulle inn I The Binjbit Village. Yeah, Binjbil. Binjbil, In south of landsbyen, det sør I området. So many families, when you enter and when there's a war zone, many families of Lebanese just run towards Beirut, go towards Beirut. Det her I sørlige Libanon, og når familier ser at det kommer en hergruppe inn I dette området, så flykter jo de, og de flykter I retning Beirut. A little bit of them stays where they are. Men noen få av dem blir værende der de One day, we're entering one of the houses that the families were there, Lebanese families. Og en dag vi kommer dit til området, en libanesisk familie I hjemmet sitt, And because I speak Arabic, og fordi jeg snakker arabisk, obviously I'm the first one to speak to the family and tell them what's going on. så blir jeg den første som kommer til familien for å få informere dem hva vi holder på med. I wasn't surprised. Så var jeg ikke veldig I overrasket. wasn't Jeg var surprised ikke overrasket. when the head of the family came to me and told me, Yoseph, win. And I should say, obviously, that I greeted him and I said, my name is Commander Yoseph. We are right now taking over the house in order for us to move forward in the mission. But the reaction of the Lebanese family is that Hezbollah is terrorizing them more than even they're terrorizing Israel. That's a long one. Go for it. Det de sier når jeg kommer inn der, jeg presenterer meg med navn og forteller hva vi skal gjøre, hva som på gang, og lederen for familien, ikke overraskende nok, han sier følgende hilsen: vær forsikret om at dere vinner. Fordi denne gruppen som terroriserer oss her, ønsker vi ikke å ha her. Så vær så snill og vinn. He's right.
You know, that day you realize how much it's important not only to fight for your country and for your society, Da plutselig forstår du hvor viktig det er å kjempe for landet og for samfunnet. but actually Israel has more of a bigger role, which is fighting for a better Middle East. Men man ser også at Israel har en enda større rolle. Det kjemper for et bedre Midtøsten. There you go, one agree. And guys, it was very important for me to give you this start of my journey and my life to the army because of what I'm about to say shortly. Og det er viktig for meg å gi denne bakgrunnen som du har fått del i nå, fordi det jeg skal si nå bygger på dette. You know, a lot of the time, the easiest thing is to speak about the bad things that are happening in the Middle East, and specifically the Israeli-Palestinian conflict. Det letteste er jo å snakke om alt det dårlige og vanskelige som skjer, og spesielt i den israelske-arabiske konflikten. A lot of the times, it's easier to speak even about the conflict within Israel between the Arabs and the Jews. Og det er lettere å snakke om konfliktene som er på innsiden mellom arabere og jøder. The news will start their headlines. Arab says kill the Jews. Jews says let's kill the Arabs. Så du ser overskriftene, jødene sier drep araberne, araberne sier drep jødene. But the reality of the Israeli society is far from what you see on the news and far from what you see on the social media. Men realitetene i det israelske samfunnet er faktisk så langt fjernt fra det som du ser i nyhetene og på sosiale medier. Let me give you an example. La meg prøve å gi et eksempel. Just a few minutes ago, Bare noen minutter siden. we heard a very, very important presentation. Så fikk vi en viktig presentasjon her. And one of the things that I heard is what happened during the lynching and the riots of May 2021. Og en av de tingene vi hørte var de opprørene og det bråket som var i mai 2021. Anybody outside of Israel Alle som var utenfor Israel da, who saw the news and saw the videos on social media som så nyheter og videoene på sosiale will medier, tell you that the partnership between Arabs and Jews in Israel is ceased to exist anymore. de sa avtalene, partnerskapet mellom Israel og arabere, det er ferdig. This is absolutely a lie. Men det er 100% en løgn. I will repeat it again. This is absolutely a lie. Det er altså totalt løgn. The partnership between Arabs and Jews in Israel, For partnerskapet mellom araber og jødere i Israel, not only alive, ikke bare lever. but if I need to stand here Men- and tell you about all the partnership stories between Jews and Arabs, I will stay here until the next day. Men hvis jeg skulle fortelle deg om alle partnerrelasjonene som er mellom araber og jøder, hadde jeg blitt stående her til i morgen. It's much easier. It's much easier for the news and the social media to bring the extremists on both sides. Det er mye enklere for nyheter og media å bringe ekstreme ting på begge sider. When I speak, I want to bring all the picture, not part of the picture. Så når jeg har muligheten til å ha ordet, så ønsker jeg å bringe hele bildet, ikke bare en del av bildet. So let's bring the full picture of what happened in 2021. Så la meg prøve å gi deg et større bilde av det som skjedde i 2021. Arabs lynched and riots and harmed Jews. Yes, it happened. Så araberne lynsjet, og ja, skadet jøder. Det vet vi skjedde, ja. Also extremist Arabs, extremist Jews lynched and hurt Arabs because they're Arabs. It happened also. Og ekstreme jøder også lynsjet og tok livet av araber. Det skjedde også. Yes, there were more Arabs in the numbers than the Jews. Det var større antall arabere enn jøder, ja. But it doesn't matter. Men det er egentlig ikke det som er viktig her. This group and this group should be in jail and never see the light of day again. For de kriminelle på denne siden og på denne siden, de skulle begge være i fengsel og aldri se dagens lys igjen. And you know what's so amazing? Og vet du hva som er så viktig? Is that those two groups never meet each other and hurt each other. Altså, de møter jo aldri hverandre og skader hverandre. They hurt the innocent Jews and they hurt the innocent Arabs. De skader bare uskyldige jøder og uskyldige arabere. They hurt us, the Israeli society, De skader oss, det israelske that samfunnet, wants to be in partnership together. som ønsker å være i partnerskap med hverandre. And by the way, if you see, I'm not using the word coexistence Og du ser, jeg bruker ikke ordet sameksistens her. because when it comes to describe the relationship between Jews and Arabs in Israel, I'm not speaking about the Palestinians in the West Bank and Gaza. Når vi skal beskrive deres eksistens i Israel, ikke
disse særområdene. When you say coexistence, it means we should just tolerate each other and be with each other despite the fact that we don't like each other. Når man snakker om sameksistens, så er det sånn vi skal bare eksistere som parallelle samfunn, der vi lever sammen uten å like hverandre. But the fact is that in the Israeli society, Men faktum er at det israelske samfunnet, partnership is the right way to describe the relationship between us. så er partnerskap det rette begrepet å beskrive denne relasjonen mellom oss. You know, when I spoke at on the video about me being injured and treated in the hospital by Arabs and Jews doctors, Når jeg fortalte på videoen om at jeg ble behandlet på sykehuset både av jødiske og arabiske leger, there's a reason why I mentioned that in that video. så er det en grunn til det når jeg nevner dette på videoen. Because every day Jews save the lives of Arabs and every day Arabs save the lives of Jews. Fordi det er hverdagen. Hver dag redder jøder arabere, arabere redder jøder. In any hospital you go, from the south to the north, you will see an Arab doctor treating a Jewish patient, a Jewish doctor treating an Arab patient. Uansett hvilket sykehus du reiser, nord og syd, jødiske leger behandler arabere, arabiske ledere behandler jøder. This is the reality of the Israeli society. Og det er realiteten av det bildet. I am not naive. I am not naive. Ja, jeg er ikke naiv på noen måte i dette her. I know that problems exist in Israel. Selvfølgelig er jeg klar over at det er problemer som eksisterer i Israel. If you ask me, is there any racism in Israel, I would answer yes. Spør du, er det rasisme i Israel, sier jeg ja, selvfølgelig. Is there any discrimination in Israel, I Er det would say yes. diskriminering? Ja. But the thing is that the world, the social media, the media, and the extremist groups on both sides want you to think that is the majority of the Israeli society. Men saken er at den media og de sosiale media og de ekstreme gruppene, de vil gjerne presentere at det er det som er den virkeligheten som eksisterer. But it is far away from the truth. Men det er altså så langt borte i forhold til det som er sannhet. And you know what? Vet du hva? I'm actually going to prove it to you. Jeg skal bevise det for deg nå. And I'm going to give you numbers of story just shortly. Jeg skal gi deg bare noen korte historier. You know, when we speak about the facts, Når vi snakker om fakta, let's talk about numbers and let's talk about what actually the mayor of the city of Lod, where the riots, a lot of the riots happened there, told me. la oss se på antall og hva han som var ordfører i byen Lud, hva han fortalte meg. The numbers of the riots based on the official government in Israel, Antallet bygget på de offisielle tallene fra Israel, that thousands of Arabs, but not more, participated in the riots, and few of thousands, but not more, participated from the Jewish society. at det var noen få tusen fra det arabiske, og også noen få tusen fra det jødiske samfunnet som var med involvert. You have 7 million Jews in Israel and 2 million Arabs in Du har Israel. 7 millioner jøder, 2 millioner arabere i Israel. Anybody who generalized those two societies because of those extreme minority is doing just wrong to everyone in Israel. Og enhver som på en måte generaliserer og gjør denne delsannheten om disse små gruppene, gjør det til hele bildet, den tar totalt feil i forhold til hva som foregår i det store samfunnet. Now let me tell you what the mayor of Lod told me when I met him. Og because ordføreren i Lud, han fortalte meg følgende da jeg møtte han. when I came to visit him, he said, Yosef, do you want to hear something shocking? Han sa, Josef, vil du høre noe sjokkerende? 95% of the Jews and the Arabs in my city did not participate in any lynching or riots. 95% av jøder og arabere som er i min by, tok ikke del i disse opprørene som var der. The majority of them came from East Jerusalem. Hovedparten kom fra Øst-Jerusalem. This is not me saying this. This is the mayor of Lod. Og dette er ikke hans sine ord, dette er altså ordføreren i Lod som sier dette. So please, Så vær så snill. it's very important to bring the full picture, because if you don't do that, people will think that Jews and Arab only hate each other, and people think that there is no partnership between Jews and Det er Arabs så in viktig å Israel. bringe hele dette bildet, for at mennesker ikke skal tro at det er denne ivrige knivingen mellom disse gruppene i det hele tatt, når det ikke er bildet. Du må ha hele bildet. Now, before I speak about the Palestinians, I want to share with you two stories For jeg sier noe om Palestina, la meg dele to historier. that happened in Israel that shows what kind of a partnership I am talking Som about. utspilte seg i Israel, og som viser dette partnerskapet som vi snakker om. 2 years ago, during the corona pandemic, 2 år siden, under koronatida, there was a nurse by the name of Meher Ibrahim. da var det en kvinnelig sykepleier, Neher Ibrahim. Yep, you got it right.
He deserved it. Maher Ibrahim was a nurse at the hospital in the north of Israel in Afula. Sykepleier i Afula, nord i Israel. And he was responsible for everyone who was in the corona department. Vedkommende var ansvarlig for alle i koronaavdelingen. One day, when he checked on all the patients, En dag som han undersøkte pasientene, him and the crew realized that Rabbi Shlomo, a Jewish person who was about in the mid-80s of his life, så oppdaget de en som heter Rabbi Shlomo. Han var i midten av 80-åra. was about to die and move to the next world. Han var i ferd From med å dø og måtte bli flyttet til en annen avdeling. Han var i ferd med å dø? To the next world? Yes. I think ward. No, to the next Ja, world. han skulle flytte inn til en annen verden. Det er enda bedre enn en annen avdeling. Anyway. That could have changed the whole story. Det kunne ha endret hele avdelingen, hele historien her nå. Thank you, Doug. I'm so happy we spoke about it yesterday. Det er bra at vi snakket sammen om det her. They contact the family of Rabbi Shlomo, Så kontaktet man familien, den nærmeste til han. but they realized that they were not going to come fast enough to say goodbye before he passes and move to the next world. The next world, ja. Så de innså ganske raskt at de ville ikke fort nok kunne få familien der inntil denne mannen ble overført til den neste verden. Now, Maher Ibrahim, he studied Judaism at Bar Ilan University. Denne sykepleieren hadde studert på universitetet. He Jødedom. knew how much it was important to say Shema Israel on a dying Jewish religious person. Så han visste hvor viktig det var også uttale Shema Israel over en person som er døende. When he realized that his family is not going to come and do it, Og da han innså at familien ikke ville komme tidsnok til å kunne utføre dette, he took the holy book, så tok han den hellige bok, sat down next to Rabbi Shlomo, satte seg ned ved denne døende mannen, and as an Arab Muslim, og som arabisk muslim, he actually said the prayer Shema Israel. så uttalte han bønnen Shema Israel. Few minutes later, Rabbi Shlomo died. Noen få minutter senere så døde Rabbi Shlomo. But he did not die before he heard Shema Israel. Men han døde ikke før han hadde hørt Shema Israel. And this is because of Maher Ibrahim, a hero in my eyes and in the eyes of many Israelis. Og dette er på grunn av Mehed Ibrahim. Han er en helt i mine øyne for mange israelere. That's why Maher actually had the honor to light the torch during the Independence Day of Israel. Og derfor fikk It's a denne huge honor. sykepleien æren av å tenne ilden på frihetsdagen eller selvstendighetsdagen i Israel. The second story that I want to tell you Den andre historien jeg ønsker å fortelle deg is about Michael ben Zikri. handler om Michael ben Zikri. Zikri. Yeah, you got it right. Michael ben Zikri. He is a Jewish man Jødisk mann who saw 3 Arab kids drawing in the lake of Zikim. Han så altså 3 barn som var ved en innsjø og lekte, eller holdt på å drukne. Yeah. When he saw that the 3 kids are drowning and going to die, he immediately, without thinking, rushed into the water and saved the 3 kids. Og da han så disse barna var i ferd med å drukne, så med en gang så kastet han seg ut i vannet for å redde disse 3 barna. But he did not have enough power to save himself. Men han hadde ikke kraft nok til å redde seg selv. He died while he saved the Arab kids. Så han døde i sitt arbeid med å redde disse 3 arabiske barna. Later, the village of those kids is said in the south of Israel. Senere så ville landsbyen der disse barna tilhørte, They renamed the main street to the Ben Zikri Street, de døpte om hovedgata til Ben Zikri-gata. which, Til ære for denne mannen. which leads to the high school, the only high school in that village, the El Amal High School, which is the hope. And the whole idea is that Ben Zikri is leading every Bedouin kid to the hope. Så denne gata som er der, den leder til ungdomsskolen som lå i enden av gata. Og dette er håpets skole. Så gata som denne mannen da etterlater seg navnet til, leder til håp. These are 2 simple stories that I share with you now. But as I said, if you want me, I can share more and more until the next day and the next day and the next day. And that's why we need to present these stories to make it a balance
and not thinking that everything is bad in Så Israel. dette er bare to enkle eksempler på historier der man ser at det foregår altså et partnerskap, en relasjon mellom jøder og arabere. Og dette er en del av det hele bildet. Og jeg kunne fortalt historier i lange tider om lignende ting. The Arab Israelis are part of the Israeli society. Arabere og israelere er en del av Israels And samfunn. yes, we have extremists within my community Jo, så er det ekstreme grupperinger i mitt samfunn. that wants to widen the gap between Jews and Arabs. Og de har sitt ønske om å utvide gapet mellom jøder og arabere. I am not blind to that. Jeg er jo ikke blind for det. But I also want to bring the other side that people don't talk about enough. Men jeg ønsker også å bringe frem den andre siden som mennesker ikke snakker nok om. And that's why I'm focusing on this. Og det er derfor jeg har fokus på det. Now, many people ask me, so the Arabs in Israel are not living under apartheid regime? Så araberne i Israel lever ikke under et And I would apartheid-regime. say the Arabs in Israel and Arabs in the West Bank and the Arabs in Gaza are not living in an apartheid regime. Og jeg sier at araberne, uansett hvor de er i Israel, så lever de ikke under et apartheid-regime. And anyone who says that does not know the meaning or how an apartheid regime looks Og like. de som ofte spiller disse spørsmålene, de vet ikke hvordan et apartheid-regime ser ut engang. I mentioned that we are 20% of the population in Israel. Jeg sa vi altså består av 20% av befolkningen i Israel. Would the next information be possible if we were in an apartheid state? Ville neste del av informasjonen være mulig i en apartheid-stat? 20% of the population, but we, the Arabs, are 30% of the doctors in Israel. Så 20% av befolkningen, men vi er 30% av leger i Israel. Do you know where there is real apartheid towards the Palestinians, for Vet du hvor det instance? er virkelig apartheid mot arabere? In Lebanon, because they cannot become doctors by law. I Libanon, for der kan du ikke bli leger ved loven. In Israel, the Arab Israelis are 50% of the pharmacists. Og vi er 50% av de som jobber innenfor farmakologi, som apotekere. We have lawyers. Vi har Judges in the Supreme Court. forsvarere og advokater som er helt oppe i høyesterett. One of the judges by the name Salim Zubran sent to prison a Jewish prime minister and a Jewish president. En av disse lederne sendte altså en jødisk minister til fengsel. The football national team, Fotballaget vårt. the captain is a Muslim. Kaptein vår, Previous captain, I should say. tidligere kaptein, er He muslim. retired, that's why. Nå har han pensjonert seg. What I'm trying to say here is that the Arab Israelis are part of the Israeli society. And the only way that we can bridge more of those gaps is only if we work together. Så araberne er en del av det israelske samfunnet. Og den eneste måten vi kan bygge dette samfunnet sterkere, er ved samarbeid. Now I cannot not to refer to the Palestinian-Israeli issue. Jeg kan jo selvfølgelig ikke la være å referere til dette temaet som er det jødiske og arabiske. And before my time ends, Før jeg renner ut av tid her. a lot of the times when I go and speak Mange ganger når jeg går for å tale, in front of anti-Israeli audience, framfor grupper som er mer anti-israelske. I have quite a lot of debates with them. Jeg har mange debatter med dem. One thing that I hate En ting jeg virkelig hater, when people lie or twist the facts. det er når mennesker lyver, eller de forvrenger fakta. I want to show you the next video, La meg vise en and film, after that we will talk just for 1 minute. og etter det så skal and vi I'll si say- noe veldig kort, bare et minutt. Let's see the video, La please. oss se filmen. But who was the first Palestinian president? In 48, before. Who? Give me a name. You're Palestinian, you don't know. I tell you, as an Arab Israeli, the first prime minister of Israel in 48 was Ben Gurion. But leave that. I'm asking you. You said that Israel occupied Palestine in 1948, which means they occupied it from a country named Palestine. Who was the country Palestine? Who was the military? Who was the president? Who was the government? Who were Palestine? Go to Google, it will tell you. Tell me please now. No, stop. Stop. Now, tell me now. Go Google now. So what are you trying to say? What I'm telling you, let me tell you, يعني. no, listen, there wasn't. There was something called the land, the territory of Palestine, which was occupied or was controlled by the British Mandate, where Jews and Arabs were there. Before that, it was controlled by the Ottoman. Before that, it was controlled by so many other entities. But here's the question for you. What is the meaning, hold on. What is the meaning of the word Palestine? Palestine. Palestine. What does it mean? Where it comes from? In
Why? You literally Palestinian. Why would I need to know that? Where do you know where the Palestinian guy is coming from? You cannot even tell me where what Palestine means. Awesome. Thank you for coming. What is the meaning of Palestine? Who named the area Palestine? No, I said we cannot. Yeah, all the Jews can answer. What? I mean, I didn't. When is the word Palestine came to the world? هي قدس مش فلسطين يعني. You know what's so interesting? That this kid who's a Palestinian learning in San Diego, Interessant at det her er en palestiner som var på skole i San Diego. he said it's not Palestine, it's Jerusalem. Han sa det er ikke Palestina, Jerusalem. It's funny because not even one time in the Quran, the Holy Bible for Islam, Jerusalem was even mentioned. Ikke en eneste gang i Koranen så omtales Jerusalem. So here's the thing, guys, before I finish. You know, many people talk about Palestinians. Palestinian people exist today. Mange snakker om Palestina. You have 3 million in det the West. eksisterer palestinske mennesker i You dag. have 3 million in the West Bank and 2 million in Gaza. 3 millioner på Vestbredden, 2 millioner i Gaza. And of course, we need to go into a process of peace. Og vi må være i en forhandlingssituasjon, en fredsforhandlingssituasjon med disse. But we cannot go into the process of peace without acknowledging the history and the truth. Men vi kan heller ikke gå inn i en fredsforhandling uten at vi anerkjenner både historien og det som er sannheten. The sooner my brothers, Jo før, mine brødre, the sooner my brothers in the West Bank and Gaza understand and admit to the truth, the sooner we can actually achieve a peace agreement. jo før de på en måte kan anerkjenne sannheten, så er det mulig å faktisk å oppnå en fredsavtale. And this is my message. Det er litt av mitt budskap. I'm not here to shame this guy and tell him there's no Palestine and there's no Palestinian people. This is not what I'm Jeg er trying ikke her to for do. å dumme ut han som sier at det var Palestina, hva er navnet på dette her. Det er ikke det som er hensikten med dette. Not at all. På ingen måte. But as I said, Men som jeg sa, 50% of resolving the problem is knowing what the problem is. 50% av problemløsning er å vite hva problemet faktisk er. The other 50, I really believe that the Jews and the Arabs who live in Israel, in partnership, when we strengthen that, we would be the one to reach a full solution. Og de andre 50% tror jeg faktisk at vi som er palestinere, eller arabere, og som er jøder, vi kan faktisk da finne en løsning sammen på det. I apologize that I cannot elaborate more than that because my time is over. Beklager, jeg kan ikke gå dypere inn på dette her, for tiden er ute. But inshallah, maybe I will see you also next year, on 2 years, sorry. Hvis Gud vil, så møter jeg dere her om et par år igjen. I want to finish with a positive message. La meg bare avslutte med et positivt budskap. And the positive message is, despite the problems that we have in the state of Israel, Det er på tross av problemene vi har i Israel, we have so many good things and so many wonderful people. så har vi så mange gode ting og så mange vanvittig nydelige mennesker. Jews and Arabs. Både jøder og arabere. And I promise you, Og jeg lover deg, we will never stop working for this vi partnership. skal aldri slutte å arbeide for å oppnå partnerskapene. And we will never stop defending our country. Og vi Thank you kommer very heller aldri much. å slutte å forsvare vårt land.